Bedre, eller? Om jeg streng? Ja. Tror du det den strenge typen? Ja, jeg tror du veldig streng. Du ikke kom til finalen, så... Det push-ups per game som er tapt her. Ja. For han, ja? Ja. Nei, for deg, da. Nei. Jo, for nei, alle gutta. Hæ? Det er for alle gutta. Nei. Jo. Skyte ned linja, og du, da